يلا خلاص بقى خش اه فين؟ لا اوكي برو ها؟ هوبا كده الموضوع قفل ما اسمع هذا يلا شو بقول لك هذا يلا عارف مش فاهم فنان تو شو تقول لي ها؟ هذه فون ليت نرمي ده صافوني بكام Det var litt kjedelig. Nå merker jeg, for du har ikke vært på fotball, vet du. Men hvordan var Varbergsson? Ja. Kjem beiste. Men det er så lurt, da. Ja, ja, det er jo gjedde. Det er faen med håpa. Jeg dreier den inn på lang. Bare dreier den inn på lang, ikke det? Nei, ikke kjent på det kopp. Ja, men vær kontakt. Oi, det kappa lina, vet du. Ja, han har en borre gjennom høyet. Hold kjeft! Pass på at han ikke svømmer med kniven. Skriv den på landet. Skriv den? Ja. Dæven, ja. Kan vi se om jeg kapper lina? Kapper lina, vet du. Faen, hun lever deg. Yes. Opp, hold opp fisken da, så vi får... Ja. Det er Månsens andre stor fisk i dag. So